det er veldig mye som er kjedelig i hverdagen. Dette blir... Ikke kjedelig. Ikke kjedelig, nei. Jeg er ganske sikker på at det blir ganske ukomfortabelt mange, mange ganger. Det er vel egentlig vært liksom... Ja, det var vel i stor grunn det som gjorde at jeg hadde lyst til å være med på dette her. Hadde du betenkningstid? Nei, det hadde jeg egentlig ikke det. Det var det som var egentlig litt urovekkende, for han er normalt mye mer konsekvensorientert enn sin far. Så jeg skvatt litt når han bare sånn resolutt svarer, ja, det har jeg kjempelyst til. Men jeg var jo glad for det, selvfølgelig. Og jeg kjenner meg jo veldig igjen i det Alexander sier der. Altså, det er jo først og fremst det store og ultimate eventyr og far-sønn-tur. Vi har jo vært på veldig mye turer, både til fjells og til sjøs, holdt jeg på å si. Og så er det ender jo på, sånn er det jo med alt. Man ønsker jo å pushe grensene litt. Da fant du at dette var et naturlig sted å se pushe grensen. Ja. Vi pusher jo først og fremst det mentale, da. Vi er jo liksom ikke sånne maratonløpere, åpenbart. Vi har avslørt. Ja. Men det som jeg nok ser på som den største mentale belastningen, det er at vi over tid får veldig lite søvn. For det, til sjøs sover vi jo, som du ser, det er ikke noe sted å sove her. Og ikke kan vi det heller, vi er bare to stykker, og vi må følge med. Det er is, det er val, det er søppel i havet, og det er ikke alle steder at sjøkarten er god nok, så vi er nødt til å liksom, ha visuell kontakt med der vi er hele tiden. Og når vi endelig kommer på land, så kan vi ikke krabbe ned i en lugar og liksom... Stekke egg og bacon, da. Stekke egg og bacon og sånn, men da må vi ligge i telt, og da må vi sove på skift, for det er isbjørn hele Grønland og hele Kanada-kysten. Hvordan har du løst toalettfasilitetene på sånt? Ja, det er der! Det er utedo, i ordet svette forstand. Den tar vi ikke havn, da, for å si det sånn. Men Andreas er mer enn villig til å demonstrere det akkurat nå. Det er rett og slett. Vi har to svære påhengsmotorer, så vi drar ned buksa og setter oss på motoren og skiter imellom. Ja. Og det er egentlig veldig fint, for det er jo kaldt store deler av området, og disse motorene er jo gode og varme, så du får jo da varmet skinka samtidig. Men du må stole veldig på skipperen da, ellers så får du tarmkjøring samtidig. Der, og så kommer det da dorullstativ her. Altså, ikke sant? Hvis Gud og vær står oss bi, så er dette altså, helt realistisk, det. Som fatteren var inne på tidligere, så er jo dette litt eventyr, det er litt guttetur. Det er ikke et res. Det er ikke, altså, ingen av oss har et mål om å dø på turen. Så, ser du jo litt an. Vi har ikke noe velutviklet dødsdrift, det er ikke det som driver oss. For oss er dette faktisk ikke en ekstremsportopplevelse, men en ekstrem intens opplevelse.